Ja. Hejsan och välkommen här till detta arrangemang på Bergen Offentlig Bibliotek. Jag heter Lasse och är en del av spelteamet här vid biblioteket. Jag är också en del av projektgruppen för bibliotekens spelpris där vi försöker då att sätta fokus på norsk spelproduktion och norska spel. Detta projektet är stöttet av NFI och det är ju Norsk Filminstitutt och det är tack vare det att vi har möjlighet till att köra denna arrangemangsräcken där vi lägger då fokus på olika spel, norska spel. Og da forskjellige temaer knyttet til disse spillene. Og det er derfor jeg kan ønske dere to velkommen her i dag. Med meg har jeg professor Kristine Jørgensen ved Universitetet i Bergen. Jeg går med meg doktor Christian Wjørslo med Universitetet i Bergen. Ja. Så det er dere to som skal være mine samtalepartner i dag. Men du kan bare sitte der og være villager en liten stund. For jeg har lyst til å snakke med deg først, Kristine. For du ja. Er jo en del av juryen som har jobbet med utvalget av de nominerte her til bibliotekens spillpris. Det stemmer. Jeg vil gjerne spørre deg litt om disse nominerte. Dere skal få se hvilke spill som nominerte for dere som utkjent med dette. Det er åtte spill som... Oi! Der! Åtte spill! Som juryen har valgt ut. Og da lurer jeg litt på hvordan kom dere som juryen fram til disse åtte spillene av alle de norske spillene som finnes? Ja, nå kan jeg jo si at det var jo ganske... Det var jo litt av en tøff jobb da. Hårete jobb, som man gjerne sier. For oppdraget var jo å finne åtte nominerte av alle spill som noen gang har kommet ut i Norge. Og nå er jo ikke spillhistorien til Norge så lang, men det er jo fortsatt snakk om en del utvalgte kandidater, så det var jo en ganske stor jobb. I tillegg så er det jo veldig, veldig, veldig mangeslungen, veldig variert mengde spill, for det var jo ikke som at vi skulle det spillet. Og så kan man si at man fikk jo, altså konkurransen sto jo mellom en del altså mindre såkalt, altså mer sånn indie-type spill, mot veldig store tunge utviklere som, eller mot en stor tung utvikler som Funcom da. Så det er jo, var jo en ganske, ja, det var en ganske tøff jobb rett og slett, og vi kunne egentlig ikke basere hele jobben på, altså vi kunne ikke finne noen kriterier som gjaldt for alle, vi måtte på en måte kåre hvert spill kvalitativt, altså basert på de kvalitetene selv det spillet selv satt med. Mm-hmm. Så ja, det var en tøff jobb. Det tror jeg. Og det kan jeg si. Og selv om vi ble jo enige til slutt, så var det jo for så vidt... jeg skal ikke si at vi kranglet, men det var jo selvfølgelig tunge, harde diskusjoner. Ja, for det var jo så klart sikkert en del spill som dere måtte utelukke. Det var det. Har du noen eksempler på spill som dere dessverre måtte utelukke, som dere skulle hatt mer? Jeg vet ikke om dere vil namedroppe. Jeg har jo lyst til å namedroppe det. De som nesten kom på listen. Nei, vet du, jeg tror at de sier ingen nevnt, ingen glemt det. Altså. Det er nok sikkert det beste. Men ja, de åtte nominerte er jo veldig forskjellige, både på altså, presentasjon, målgruppe og innhold og så videre. Det er noe som dere valgte ut med vilje, altså dere ville ha en stor forskjell, eller er det bare noe som skjedde tilfeldig med det som ble valgt? Da kan vi jo si det at det lå jo noen føringer fra bibliotekene her allerede da. Og de føringene var jo at det skulle være spill som på en eller annen måte kunne egne seg i en formidlingssammenheng. Ja. Mm. Men det går jo ikke så lett det med, for eksempel når vi har valgt ut, så her har vi jo valgt ut et MMORPG. Ja. Å spille et av de en time, det gir jo veldig lite mening. Og nå har vi valgt det jo ut, altså det er NRK Online som vant der da. Men det å skulle for eksempel spille NRK Online i dag for et publikum, skaper noen utfordringer i forhold til at det er et gammelt spill. Og greit nok at du kan laste det ned på Steam, men ikke sikkert at du får helt den samme opplevelse som du spiller det gamle spillet. Men så har jo det kommet ut en ny versjon da, som har en liten sånn, hva det heter dette, NRK Online, ikke Stories, men... Det er jeg ikke kjent, altså. Nei, men det har i hvert fall kommet ut en ny variant som gjør, som på en måte gir deg en litt sånn følelse av en spilleropplevelse i starten av spillet. Mm-hmm.
Og det gir jo heller ikke så mye mening å gjøre isolert, selv om du kan få akkurat det, men det er ikke sikkert det er essensen av hele spillopplevelsen. Så det gjør jo det at det er vanskelig å tenke på hvordan det kan formidles godt i en spillsammenheng. Men akkurat når det gjelder Anarchy Online, så bestemte vi oss for å velge det ut, rett og slett på grunn av noe av det med den historiske rollen den har hatt i spill, for spillutvikling i Norge generelt. Altså det var jo det første... Ja, det var ikke sånn, vi har jo også valgt ut den lengste reisen, så vi hadde valgt ut to spill av Funcom, men begge de var jo viktige som, altså de har en historisk viktig rolle som egentlig ingen kan slå, og vi kommer jo egentlig frem til at disse spillene kan ikke vi egentlig utelate, fordi at de har en sånn historisk viktighet i Norge, og hva det har betydd for å sette norske spill på kartet er veldig viktig. Og NRK Online, der handler det jo selvfølgelig også om rent det tekniske også, at det var jo et spill som var veldig tidlig ute på veldig mange av de tingene som senere har blitt standard innenfor MMORPG. Og bare hvordan de klarte, altså mengden spillere de klarte å håndtere på en gang var jo veldig revolusjonerende på det tidspunktet. Ja, nå nevnte du at å spille det nå i moderne tid vil kanskje man miste en del konteksten og forståelsen av det, og vi prøvde jo å spille dette her på første timen av, som da er biblioteket sitt formidlingsopplegg, der vi spiller første timen av et spill som er tilgjengelig som en del av dette her prosjektet. Jeg skal nok innrømme, jeg har spilt mye MMORPG-er over årene. Jeg har også spilt Anarchy Online for lenge siden, men når jeg da skulle sitte med ned og spille den første timen av spillet, så var det vanskelig å komme godt inn i opplevelsen. Altså. Så skal man spille det nå, så bør du sette deg ned med en gruppe med kompiser. Du vil jo ansett ikke få den opplevelsen som man ville fått for 20 år siden, for både medie og slags spill har jo beveget seg videre, men det er jo tilgjengelig der ute for å prøve. Så, som Kristine sier, den historiske verdien er jo har jo mye å si på hvorfor du ble valgt ut, og det er jo hyggelig. Men ja, vi lå jo mange føringer på dere på hvilke kriterier dere fikk lov til å velge ut av. Og en av de var jo kanskje mer problematisk fordi han var åpen, for vi har jo ingen datobegrensning på hva dere kunne velge. Mm-hmm. Var det veldig problematisk å jobbe liksom med alt av norsk spillhistorie? Nei, altså nå begynner jo den spillhistorien på ganske konkret tidspunkt med NRK Online egentlig. Ja. Det finnes jo andre små prosjekter tidligere, men det er ikke noe som har hatt den samme statusen. Så sånn sett var jo ikke det var ikke det som var så vanskelig, men det er jo selvfølgelig den mengden spill man får i som mulige kandidater, den er jo selvfølgelig stor, men i realiteten var det jo at hvis man ser bort ifra av reelle kandidater da, hvis man ser bort ifra Funcom, så er det jo ting som var utgitt og utviklet de siste 10 årene egentlig, i praksis 15 årene kanskje. Ja, skal vi se. Kriteriene som vi ga dere, ja. Og det, ja, altså, så lenge vi klarte å diskutere oss gjennom det, for det var jo først litt uenighet om hva det betyr, om det skulle nettopp være sånn at er det sånn at det skal gjøre seg på en stor skjerm for et publikum, eller er det sånn at man må kunne snakke om det på en god måte og gi en god kontekst for det, at det kan være en rolle i en samtale om spill. Og med en gang vi fikk inn den type måte å forstå det på, så ble jo det egentlig litt enklere å håndtere for oss også. For hvis det hadde bare vært og skulle formidles i det offentlige rom, så kunne det jo på en måte, for det ene kunne vært at det skulle vært altså egentlig spill som der ikke gameplay er så viktig, men det visuelle er viktigere, for eksempel. Det kunne vært en måte å se på det på. Det kunne vært ting som altså som ikke støter folk under 18. som også ville vært en veldig uærlig, eller ikke uærlig, men en veldig sånn ekskluderende måte å velge ut spill på. Så lenge vi nettopp kunne snakke om sånn at altså, det må ha en rolle i offentligheten på et vis, eller være mulig å snakke om det på en interessant måte i offentligheten, så var det mye enklere da. Ja. Jeg kan også spørre om litt sånn juicy spørsmål. Var det mye uenigheter i juryen på hva dere valgte ut? Var det mye konflikter, krangling rundt hva dere skulle ha? Er det noe dere var veldig uenige om som ble valgt, uten å name-droppe så klart? Ja, altså, ja. Vi var jo... Hva skal jeg si? Det var jo ikke sånn at alle spillene vi valgte ut var det som var første valget til alle. Det var det ikke, for å si det sånn da. Selvfølgelig, så det ble jo en slags... minste felles multiplum på et vis. Ja da, det var, altså, vi hadde jo mange møter, og i utgangspunktet så stilte vi jo alle med en slags sånn prioriteringsliste. Dette er disse spillene vi synes er bra, og
der noen var sånn, disse må jo være på listen, mens disse bør ikke komme på listen. Og der, når vi merket der at det ikke var så lett å bli enige, så var det sånn at vi delegerte til hverandre sånn, at, men ok, du har ikke spilt det spillet, nei, men det må jo du spille sånn at du vet hva vi snakker om her. Ja, og du har ikke spilt det, så da måtte... Altså, vi måtte fordele en del spill så vi opplevde at ikke mange nok hadde spilt godt nok. Så det ble jo veldig mye sånn spilling mellom møtene og da vi møttes igjen og så kom opp med den noen sa, åja, men nå har jeg spilt det, og det var så bra, selvfølgelig skal det på listen. Eller i andre tilfeller der vi sa, og det spillet, hallo, vil dere virkelig nominere det? Nei, helt uenig i det, vil jeg ikke ha med. Så selv om det var ingen som kranglet hvis folk hadde veldig altså, man kranglet ikke. Men det var jo noen del diskusjoner som var altså ikke helt opphetet på den måten at det var juicy og kranglet det men jo da, det var ganske gode diskusjoner og man måtte virkelig fremme argumentet sitt da, og ha gode poenger for å bli hørt i de situasjonene der vi var uenige. Det høres ut som i alle fall ikke det blir neste reality-tv-konseptet, og det er jo fint å høre. Nei, det blir det nok ikke. Nei, for det er jo veldig stor variasjon her, og klart veldig forskjellige brukergrupper. Jeg ser også at folk som kommer fra forskjellige vinkler vil også ha forskjellige forventninger eller ønsker på hva de vil ha med i en sånn prosess her. Jeg synes dere har vært veldig dyktige på å skaffe et veldig variert utvalg i hvert fall, så det er jo veldig fint å kunne se. Men da tar vi og går videre til grunnen til at vi er her i dag. Vi snakker jo om spill i en sosial kontekst, og da er det jo fordi dette her da er med NRK Online som bakteppe. NRK Online er jo et av de nominerte til bibliotekenes spillpris, og en av de dere kan stemme på. Det er åpen folkeavstemning nå fram til og med midnatt torsdag 5. mai, og det kan du, der kan du stemme hvis du går inn på bergenbibliotek.no/spillpris, og så er det en sånn fin knapp for å stemme der. Der får du mulighet så klart å stemme på alle de 8 alternativene, så du er ikke tvunget til NRK Online, men hvis du synes det er et kult spill, så er det jo bare å stemme. Uansett, her er jurybegrunnelsen for NRK Online sin nominasjon. Og det at spillet var den første MMO med science fiction tema og revolusjonerte MMO-sjangeren med sin avanserte motor og dynamiske quests. På Rubika er magi byttet ut med nanoteknologi, man kan besøke legendariske rumpabar, og de heldige har søte leads som kjæledyr. NRK Online har satt Norge på det internasjonale spillutviklingskartet og står etter 20 år igjen som et historisk monument for norsk spillutvikling som fortsatt kan spilles på spillplattformen Steam. Arven etter NRK Online finner vi i Funcoms rekke av MMO og andre online-spill, som inkluderer blant annet Age of Conan, Conan Exiles, The Secret World og det nylig annonserte Dune, som nå har kommet ut på Early Access. Og da er vi egentlig kommet til... Nei, da er vi kommet til traileren. Så vi tar alt av traileren, og like før jeg glemte den. Det er nok dessverre ikke lyd på traileren for dere som ser dette her på VOD eller Livestream, men da er det bare å tenke at lyd synger med, nynner med, og nyter da de fine bildene fra 2001 eller 2003. Skal vi se. We used to look up at the sky and wonder what was out there. And yet, after desperately searching the skies for the evidence of life, we were still alone. We had pushed the boundaries of science. We raised the Tower of Babel. And though we had bickered and warred over resources that were plentiful, we became divine and proclaimed ourselves gods. When we at last came upon the ultimate frontier, we crossed that too and went where no one, no mortal, was meant to go. Beyond a burning inferno, we had challenged the most extreme forces in the universe. And we had won. We tamed heaven and hell. We ruled the earth and the sky. And everything in between. Or so we thought. One day we turned our eyes upwards again. And this time, someone looked back. We used to look up at the sky and wonder what was out there. Now we know. They have come. They are here. Ja,
det er jo en klassisk science fiction, en klassisk episk science fiction fortelling dette, som man gjerne kjenner igjen fra mange steder. Nå har jeg jo ignorert deg en stund, Christian, og det er jo rimelig frekt av meg, så jeg skal ta og begynne med å snakke med deg, eller stille deg et spørsmål. Mm. NRK Online, har du spilt det noen gang? En gang for lenge, lenge siden. Fikk du noen nostalgiske minner når du så videoen her? Jeg får jo nostalgiske minner til perioden, og okay. spille i den perioden. Jeg spilte ikke NRK Online lenge nok til å få et skikkelig inntrykk av det, men det var jo et must, som nordmann og spillinteressert. NRK Online. Så du måtte jo teste det. Mm-hmm. Men det ga dessverre ikke mer smak for meg. Jeg er veldig sær når det kommer til min smak i hva spillet vi spiller online. Mm-hmm. Ja, for du nevnte jo, jeg snakket så vidt med deg før vi begynte her, at du spilte jo en del av MMO-er, så er det jo egentlig Star Wars Galaxies du har spilt. Star Wars Galaxies er det jeg virkelig brukte masse tid på, og da var det det utpreget sosiale elementet som var der. Altså, MMO-er kan være veldig konkurransepreget, det kan være veldig stort fokus på å bli god, du skal grinde og gjøre disse tingene, og du må sette deg inn i matematikken i det hele, du må gi deg riktige skaden på de riktige armorene. Jeg har ikke tid til det. Jeg vil ha det gøy, så vi møter likesinnede, og i Star Wars Galaxies bestod det av at vi declarer som Imperial, gikk rundt i uniformer, og insisterte på å se papirene til folk, og reise bevis. Inntil noen fra opprøret kom og scoutte oss, for vi var jo udugelige, egentlig. Men det moroet lå litt i det rollespillelementet, og se om det var tross konvensjonene for spillingen, ved å bare, men vi er Imperiet, selv så skal vi være her. Men var spillet laget på en mekanisk punkt som det gikk an? Og, altså, kunne du tvinge deg på, hvis folk nektet å gi deg papirene, var det PvP? Hadde du mulighet til å skyte på det? Jeg hadde mulighet til å skyte på det. Ja. Dersom jeg var declared, og de var declared, så ville man det. Okay. Men det var heldigvis nok folk som spilte med, da, og rollespilte at de ga oss papirene sine, og sagt, hei til noen fra opprøret kom, med langt mer skills og våpen enn oss, kom og drept oss. Men var rollespill-server og sånt en greie i Star Wars Galaxies, eller det var bare noe som dere selv laget fordi dere ønsket det? Ja, absolutt. Det var rollespill-server, og produsentene, de var veldig ivrige på å legge til rette for det, så du kunne, hvis du brukte forumet riktig, så kunne du bestille en besøk av Darth Vader, for eksempel, og du kom en haug med stormtroopers inn i byen som forsterkning og slike ting, fordi at du hadde planlagt et event. Men det blir igjen en del av det sosiale spillet som jeg hadde med en annen kompis og en haug med framende folk. Ikke sant? Så vi endte opp med å møtes jævnlig, for vi hadde en interesse hovedsakelig av å bli skutt. Men det høres ut som veldig autentisk Star Wars-rollespilling fra Imperiet sin side uansett. Vi var stormtroopere, og vi bomma. Ja, veldig bra. Har du spilt NRK Online selv, Kristine? Jeg har spilt NRK Online en del, ja. Mm-hmm. Ikke så mye som jeg har spilt World of Warcraft, si det sånn, men jeg spilte jo det, jeg vet ikke, kanskje et halvt års tid eller noe sånt. Ja. Så spilte jeg jo en del, og det var jo kjekt. Så jeg var opptatt med andre ting, så jeg spilte ikke så mye. Så de som jeg liksom ble venner med på et level, de levelet fra meg. Og så hadde ikke de lyst til å henge ut med meg som var lavt level og sånn. Så det at når det skjedde flere ganger, så fant jeg ut at det ble litt for... Det var kanskje ikke sjangeren for meg, opplevde jeg da. Men igjen, så har jo jeg traff jo World of Warcraft senere, for å si det sånn. Og jeg spilte jo det i mange år. Men jo da, så jeg synes jo NRK Online var et... Det var jo et kjekt spill når det kom, og det hadde jo en del artige momenter. Men det var nettopp det at det sosiale ble for meg både det som... det var egentlig ikke det som trakk, det var nesten det som ødelagte det. Siden det at, altså, når du endelig fikk venner, så skulle de bare dumpe deg fordi at ikke du var liksom... Ja, du fikk ikke powergrindet like mye som de. Du fikk ikke holdt det samme nivå. Og det var jo noe det at... Nå vet jeg kanskje ikke husker helt hvordan det rent sånn spillmekanisk var, men altså, det var jo guilds og sånn, men jeg lurer på om de var litt... Det var ikke bare å starte, det var alltid noen store prosesser, så det er jo alltid sånn som det alltid er at du må jo søke og bli med var vanskelig, men det er sånn at men jeg vet ikke helt om det kanskje var enda litt vanskeligere mekanismer for det enn det har vært i senere MMOs. Nå husker jeg jo ikke akkurat det. Det er sånn at når du har spilt, ja, det er jo 20 år siden, og når man har spilt andre MMOs i mellomtiden, så blir du veldig farget av hvordan de spillene gjorde det, så du husker ikke nødvendigvis sånne detaljer som nettopp sånn undermekanikker som den type ting da. Absolutt. Men det var nok, jeg må jo helt ærlig si at det var nok kanskje et av de spillene som gjorde at jeg tenkte at nei, vet du hva, MMOs, det er ikke for meg. Jeg kan ikke spille sånne sosiale spill, det er mye rare folk der ute, og selv om mange er veldig hyggelige og gir dem masse penger og masse ressurser, så er det andre som ikke er fullt så hyggelige og liker å, ja, slå deg i hodet
mens du gjør noe helt annet og dreper deg og tar pengene dine og sånn. Det skjer jo også. Og likevel brukte du mye tid med World of Warcraft, og du sa. Det gjorde jeg, ja. Da må jo de åpenbart ha gjort noe på en positiv måte som allikevel. Altså selv om da du følte at det sosiale både så var det som trakk deg inn, men det som ikke fungerte med NRK Online, så må det ha fungert i World of Warcraft. Hvordan fungerte det sosiale der da, siden det var bedre, tenker du? Eller var det bare at du var mer hardcore grinder på den tiden? Det var ikke et problem. Nei, jeg tror nok det var mange ting. Fordi der gikk vi jo inn med folk som vi kjente. Altså, vi begynte jo å spille. Det husker du jo. Ja, jeg har jo også spilt med deg. Så det var faktisk, når jeg begynte med World of Warcraft, det begynte jo faktisk med at jeg fikk prøve din beta. Ja, det er sant. Så det var jo veldig, veldig kjekt. Og det ble jo i en måte helt sånn, falt jo helt for hele, altså hele egentlig Blizzard-estetikken. Hele den estetikken som du kjente igjen fra, ja, fra særlig workout-spillene, men også egentlig fra, altså du hadde jo pets og greier. Det var helt, wow. Kunne spille under det å være pets, det var revolusjonerende. Men det var også det at vi fikk liksom en gruppe med folk som sånn, dette ser så kult ut, dette må vi spille sammen. Så gikk vi jo inn der og spilte sammen, men så fikk vi jo helt andre venner når vi først begynte å spille. Vi begynte på ulike server og sånn, etter hvert, en sånn innledningsfase. Men det å føle at du på en måte hadde noen å spille med, og kunne bruke det som en plattform for å møte andre, og dermed kunne du, for eksempel når vi ble med i guilds, og ble med i raid-grupper og sånn, så var det som at, ja, men her kommer vi er to eller tre eller fire stykker som kommer, og vi har disse ulike klassene, kan ikke vi sammen få lov å være med som et team? Så var det, ja, jeg fant i hvert fall guilds var veldig åpne for det da. Og vi hadde det veldig hyggelig med de guildene, og vi var jo også i møtte med guilden vår i Amsterdam en sommer i, jeg vet ikke, 2005 eller noe sånt. Og det var jo også veldig hyggelig, selv om der merket jo også det at, altså den dynamikken som er god online, det er ikke alltid at den er like god fysisk. Så det går nok begge veier, tenker jeg. Ja, du er nok som du nevnte med NRK Online, så det er mye rare folk. Det er mye rare folk. Men det merker man kanskje nødvendigvis i spill, og hvordan man ter seg på nett er ikke nødvendigvis hvordan man ter seg i virkeligheten. De som du spilte med i, eller det var i hvert fall en person du spilte med i Star Wars Galaxies. Fikk du flere venner mens du spilte der, mens dere sammen? Møtte du de utenfor spillet noen gang? Nei, det var aldri langvarige vennskap. Okay. Han jeg spilte i lag med var en venn fra gammelt av. Han skrev masteren sin om Star Wars Galaxies når det var i beta. Og vi har spilt masse andre spill i lag, så det var naturlig at vi i Huga Star Wars-fans spilte det i lag, og vi gikk videre til The Old Republic når det kom, og prøvde oss der, som var fantastisk. Men nei, veldig få kontakter videre fra Star Wars Galaxies, dessverre. Så den sosiale delen av det samme åpne som du har spilt, altså det er jo så vidt NRK Online og så klart Star Wars Galaxies, er ikke det den sosiale delen som er det viktigste for deg der? Det er ikke sånn det rollespillingen, og at det er mennesker, men det er ikke interaksjon med mennesker som er noe for deg. Det er jo appellen ved å delta i en online-verden, at den er levende. Ja. Ikke sant? Altså, og det er jo et aspekt av, et sosialt aspekt, ikke sant? At det er andre mennesker der som jeg interagerer med, og sikt. Men så kommer det et punkt der disse andre menneskene jeg interagerer med, kommuniserer via makroer, eller springer rundt i undertøyet og gauler. Og du er litt sånn, der forsvant min immersion. Jeg er her for å rollespille. Hva skjedde her nå, ikke sant? Ja. Man har ingen GM som setter reglene for hvordan det er greit å rollespille dette her. Og det sliter jo jeg med litt med, da. Og det er jo en sånn interessant dynamikk der i all online-spilling, er jo at du har dette utpreget sosiale elementet som er veldig positivt for så veldig mange mennesker, men du har også helt klare antisosiale elementer og antisosiale adferd, ikke sant, i form av flame wars og utkjellinger og trakassering og slike ting og trolling, ikke minst. Og du har en interessant dynamikk der, og det handler vel hovedsakelig på mange måter, hva er din terskel for å ignorere den sosiale aktiviteten eller den sosiale adferden du ikke liker, og hvorvidt det ødelegger for din opplevelse. Min terskel er kanskje litt lavere enn andre sin. Jeg vil ha en ganske mer kuratert opplevelse. Så jeg vurderer å sette opp min egen Fallout 76-server. Det går sikkert også an å emulere Star Wars Galaxy og så videre. Men litt av problemet med MMO er jo at det er avhengig av andre spillere. Mm. Du må nesten, altså selv om du vil interagere med det ikke, så er jo mye av gameplay fokusert på andre spillere. Ja. Så gjorde dere i Star Wars Galaxies, jeg vet ikke hvor mye som var gruppefokusert i det spillet, eller brydde dere egentlig ikke om selve spillet, det var rollespillingen som var greien? Vi samlet et par crews av og til noen av de større sånne bossene, eller sånne eventene, men måten vi interagerte med folk var via rollespill. Så en gang jeg husker vi, både jeg og kompisen min, var myrdet ganske brutalt av en annen fyr, som var mye høyere level enn oss.
Så vi tok, gikk ut på generelle chatten og utlevde en dissør på han. Oi, så gøy. Så da var det en fyr som var bounty hunter klar, så jeg tar det oppdraget. Jeg har drept han. Ris på nye, kjør seg med en gang. Ja. Jeg har drept han, og vi overførte pengene. Vær så god. Godt jobba. Veldig bra. Ja, for da går vi jo litt inn på, altså dette er jo rolle som er veldig positivt, men da er det jo altså han har blitt drept, fordi... Jeg synes ikke nødvendigvis kanskje han var så veldig gøy. Og da går vi litt inn på det jeg tenkte om, at du kan jo spille i et sosialt spill, men på en annen asosial måte, eller en annen sosial måte, med at du gjør ting som ikke nødvendigvis folk vil at skal skje med deg, sånn at du kan griefe, du kan ganke og sånne ting. Mm. Er det noe som du kanskje... er du en griefer eller ganker? Tenker du at det er en gøy måte å interagere med folk? Jeg synes jo ikke det. Selv om folk ikke tror det. Men jeg tror jo dette ikke handler nødvendigvis om personlighet, men om humør der og da. Ja. For så fanger du meg online når jeg er skikkelig, skikkelig fan i vårt humør, så kan jo jeg finne på å tulle litt med deg. Jeg liker jo å rote med hodene til folk. Mm-hmm. Så det er det jeg vil ha gjort, ikke sant? Jeg har funnet en noob og gjort en helt feil råd. Ikke sant? Bare for å se hva som skjer. Hvis jeg var i det humøret den dagen, men vanligvis vil jeg være supergrei. Så jeg tror man skal ikke overdrive hvor mye personlighet har å si for trolling og griefing. Av og til så er det humøret til folk. Absolutt. Ja, og det skal klaffe. Alle på serveren må være litt i samme modus for at dette skal funke, og det er vanskelig. Ja, det er jo mye forskjellige folk og mye rart som skjer. Var du noe særlig på griefing og ganking når du spilte World of Warcraft? Jeg vet jo at du og din sambo spilte Rogue en stund, og Rogues, ja, de er jo flinke til å snike rundt og ta liv av folk som ikke er helt klar på det. Ja, men jeg hater jo sånne fæle ting i spill. Hvem blir utsatt for det? Det liker jeg jo ikke helt. Så du liker ikke folk... å snu opplevelsen? Jo, altså, precis, sånn, jeg synes jo det er veldig fælt å bli sånn, når du driver på og plukker blomster i World of Warcraft, eller gjør noe helt annet, så plutselig kommer noen og moser deg. Det er jo ikke noe gøy, sant? Du hater jo det. Men jeg har jo vært på andre siden, men jeg er ikke... Altså, jeg vet jo hvor kjipt det er, så jeg prøver ikke å være en sånn person selv, og normalt sett er jeg ikke det, men... Jeg vet jo det at når vi spilte de to rogues-ene våre, så husker jeg at også samboeren min Frank ble veldig sjokkert av at jeg bare snek meg inn i snikemodus og økset ned en eller annen stakker. Og Frank var bare sånn, herregud, hva er det du driver med? For det var så out of character for meg å være en sånn genka da. Men ja, det skjer. Men altså, det var da det begynte, kjente du da at det var det ingen måte å stoppe lenger? Neida, jeg liker jo ikke. Som du sikkert kommer inn på senere, så liker jeg jo for så vidt godt spill som er, altså der spill kanskje er stygg med deg, men ikke at det er menneskene som er det da, for å si det sånn. For det finnes jo spill som på en måte sånn, altså som lar deg spille med på et nivå, og så plutselig så endrer det karakter for bare å sette deg i et vanskelig, eller gi deg en følelsen av at du har gjort noe fælt, for eksempel. Og det synes jeg jo er veldig gøy da. Ja. Men da er det mer fortellingen det går på, at fortellingen på en måte så snur på for, altså du får så vendepunkter, ja, det, ja, kanskje nettopp kanskje jeg eller Christine er den typiske EVE Online-spiller. Vi har ikke fungert godt i EVE Online. Nei, for det er jo et spill som er kjent for at folk har sånn sinnssyke spionoperasjoner, dobbeltagenter og backstabbing, og det er jo fantastisk å lese om det. Kjekt, jeg vil ikke være med. Jeg tror det hadde vært slitsomt frustrerende å være en del av, men jeg tenker du må ha sansen for den type drama for å drive på noe sånt. Altså, du må liksom komme inn med en forståelse om at sånt kan skje. Det er liksom, ikke bare sånt kan skje, sånt ønsker man skal skje, fordi man blir en del av drama. Og vi har jo spilt, Kristine, et spill som heter Haven and Hearth en stund. Der, altså, det var jo et svensk, jeg vil ikke kalle det MMO, men et svensk sånn Persistent World-spill, der man skal du har en liten bondegård, men også er det også full PvP i det spillet. Det er et survival-spill, så det kan jo hende at plutselig kommer det slemme folk til å ta livet av deg. Men vanligvis skjer jo ikke dette her, men det blir liksom litt det stressmomentet. Det er jo, du vil jo ikke at det skal skje, men det er jo litt spennende også da. Så kanskje er det greien med PvP-spill, altså både med å spille ganking, spille med griefing, men også liksom ha det som en trussel mot deg. Kanskje det er et appell til folk? Jeg tror det kan være det. Det er et spenningsmoment. Og det skjer jo ikke bare i online-spill. Unnskyld. Men det har jo også i første State of Decay er et zombie-overlevelsespill. Der hvis du logget ut av spillet, så vil spillet fortsette å gå, jeg tror det er i hvert fall ett døgn. Så hvis du kommer til å logge deg inn igjen etterpå, så kan ting ha skjedd og folk kan ha dødd. Det kom til et punkt i det spillet der jeg nekta å logge inn igjen, for det var bare, nei, jeg orker ikke mer. Jeg hadde gått og kjent på spenningen i et par dager, og bare, nei, nå, dette blir litt for drøyt. Jeg vil ikke vite om de har overlevd. Det var en simulering som gikk en dag etter du logget av, sånn at hvis du ikke hadde safet det, eller du visste at noen var litt
de var litt utrygge, så ja. Kunne det gå gale. Ja, to årene hadde heldigvis ikke det, men det like brutalt. Jeg kan varmt anbefale det for en god survival experience. Som nå online, da du kan spille opp med fire stykker. Ok. Ja, for jeg husker at jeg spilte State of Decay 1, og som zombie overlevelsespill er jo det veldig, veldig kult. Ja. Men akkurat den simuleringen av tidsbevegelsen du ser på, den var jeg kjent med, så jeg har jo ikke oppdaget det heller. Nei, det høres jo også, jeg gjorde det, det gjorde vondt. Et ekstra skrekkelement. Men nå snakker vi så klart om ufrivillig interaksjon med andre spillere, der du ganker det og sånt. Men kanskje det litt mer organiserte da, i PvP, spesielt i World of Warcraft, var det noe du sa på med Kristina? Det vet du jo at det var det. Ja, du hadde jo en hunter du spilte med, det husker jeg. Spilte veldig mye PvP, sånn organisert PvP i de arenaene. Det var kjempe, kjempegøy. Men det er jo noe med at det er jo... Så da, altså det er jo noe med at det er jo de premissene du spiller på der, da, som er jo... Altså da er det meningen du skal konkurrere mot andre, du skal prøve å på en måte skape, altså, se hvem som sin styrke som er best, og hvem som spiller best innad i dette. Og du er jo teams som sammen går for å på en måte vinne noe konkret i den bestemte arenaen. Jeg tenker at det er noe helt annet enn å nettopp gå rundt fredelig og rolig og plukke blomster, og så plutselig så kommer det en rogue og moser deg. Det er jo noe der da, og jeg tenker jo at der var jo nettopp, altså der blir jo den sosiale dimensjonen er jo basert, altså det er jo, hva skal jeg si, der er jo spillmekanikk og sosial dimensjon, det klaffer så godt i en sånn PvP-arena. Det er med at det er laget for at det skal være nettopp et scenario der det er det som er utfordringen. Det handler om å teste styrkene mot andre spillere, mens i, altså, nettopp i verden i World of Warcraft, så er jo ikke det som er utfordringen. Altså, det er veldig kjedelig faktisk at hvis du driver på å slåss mot vanskelige monstre, så skal du i tillegg være nødt til å forholde deg til denne drittsekk som bare hadde ødelegget din opplevelse. Men dette er jo noe som er designet inn i spillet, denne muligheten. Det er det. Du kan jo si at altså, det strider mot noe som vi ser på som fair play. Vi vil jo, altså, vi har jo en forståelse om at når vi spiller, så skal ikke du komme og forstyrre oss på den måten. Mm. Men spillet tillater det likevel. Ja. Så er det da spillutviklerne som kanskje åpner for at dette skal være mulig, fordi de vil appellere til den type spillere? Mm. Eller er det bare en feil, designfeil? Det er jo ikke en designfeil. Det er jo helt åpenbart meningen at man vil ha det sånn. Og sånn som i World of Warcraft, og også som jeg skjønte i Star Wars Galaxy, så er det jo sånn at du kunne jo velge å spille på en PvP-server eller ikke. Eller, og i hvert fall kunne du slå av og på PvP i det spillet som Kristian har spilt. Og det er jo også sånn at så du kan jo på en måte opte out da, av det der. Og det på, ja, gjorde man jo kanskje også på et tidspunkt, fordi at man ble lei av denne gankingen. Ja. Men selvfølgelig er det er jo designet inn fordi at man tenker at det skal gi et ekstra moment. Og kanskje det momentet skal være så mye som en risiko, da, følelsen av risiko. Men jeg vet ikke om kanskje du er på vei der, men jeg nevnte jo til deg rett før her, at vi har jo en kollega innenfor Game Studies som heter David Myers. Og han har jo skrevet, basert en bok på et prosjekt han gjorde da, og der han faktisk, han spilte som en drittsekk. Det var poenget hans. Han spilte et MMO-spill der han i hvert fall i ettertid så forklarte han det. Han skrev en bok om hvordan det var å spille drittsekk, og han gjorde det fordi han kunne. Altså reglene tillater det. Og han så liksom, prøvde å utforske liksom, hvordan reagerer spillmiljøet her på det hvis jeg gjør det. Så kan man jo selvfølgelig i ettertid, eller han kan jo hende at han i ettertid sa at dette var et forskningsprosjekt for å unnskylde all den bruken han brukte på spillet og at han var en drittsekk. Men og så er det jo mange etiske momenter som er selvfølgelig helt problematiske med det prosjektet. Men det var jo seg selv interessant å tenke på det du kunne gjøre gankings til et forskningsprosjekt. Så det var det han gjorde. Ja, nei, det høres jo veldig spennende ut, og det er absolutt noe som jeg måtte ha sett meg mer inn i. Men vi tar og går litt vekk nå fra den digitale sfæren, tenker jeg. Litt fra online, og litt til vanlig sosiale, eller vanlig spillopplevelse, tenker jeg. Fordi spill er jo mye mer enn bare det man spiller på nett. Når dere spiller brettspill eller hva som helst, er den sosiale dynamikken i spillet noe dere ser etter? Da tenker jeg kanskje som rollespill, så klart, der det man sier, det man gjør, har jo veldig mye å si. Men også altså, sånn social deduction game som Secret Hitler og den type ting. Er det dere føler er noe som en viktig del av spill, eller noe som er bare en gøy ekstra feature? Ja, jeg vil i hvert fall si at det er jo en essensiell del av den form for spill og lek, at dette er noe du gjør i lag med andre, enten du spiller en annen rolle enn det du vanligvis er, eller om du bare interagerer med dine venner over Kingdom Death Monster, som er jo Kristine spiller. Mm-hmm. Altså, det er en sosial dimensjon der som er viktig. Og man ser også på mengden brettspill og rollespill som produseres nå, så ser det ut som at folk i større grad ønsker å ha den sosiale spillopplevelsen om bordet, i større grad nå enn for 20 år siden. Altså man har kanskje blitt lei av å ikke møtes når man spiller i lag.
For man ønsker jo den samme, kanskje den samme type interaksjon da, online og rundt brettspillet. Og da har du jo også utviklet seg egen tradisjon for samarbeidsbrettspill, ikke sant? Der brettspill opprinnelig har vært mer konkurransepreget, så har de mer og mer blitt rettet mot samarbeid. Kanskje fordi alle online-spillene er PvP. Ikke sant? Fordi at det blir så antagonistisk, men kanskje man egentlig bare har lyst å ha en felles verden med venner å oppleve og interagere med. Ikke sant? Og det, jeg tror det er noe der, uten at jeg skal si noe sikkert. Det hadde vært et interessant prosjekt å se nærmere på det. Mm. Det er i hvert fall noe som driver min interesse for brettspill i den fellesverden og den sosiale sfæren der. Ja, for det er jo veldig relevant i rollespill. Men nå hoppet jeg jo egentlig helt over på mitt spørsmål, som jeg hadde tenkt å spørre dere om. Med spill har vi jo kastet rundt mye av nå. Ja. Men hva ligger dere i den definisjonen? Det kan jo være så mye. Jeg begynner. Det er jo et veldig stort spørsmål. Spørsmål, og jeg skal ikke begynne med noen sånne tekniske og konkrete, spesifikke akademiske definisjoner. Men vi ser jo i dag at altså, nå er det jo... Altså for 10 år siden så hadde man jo kanskje en... Altså det har jo gått opp og ned, det kan man ha definert som spill. For 50 år siden fantes jo ingen digitale spill, så da var det jo klart at de måtte være analoge. Men for 10 år siden var det kanskje sånn at hvis du sa spill, så tenkte folk, i hvert fall i det offentlige, bare tenkte automatisk på digitale spill. Mens nå igjen så er man jo, så som du er inne på, så spill er jo mye mer enn det digitale. Du har både analoge spill, og som har 1000 millioner sjangere, og det er digitale spill som har 100 millioner sjangere. Og i dag så ser du også det at veldig mange, altså alle former for interaktive opplevelser som skjer på en skjerm, blir ofte sett på som et spill. Altså alt fra VR-opplevelser som ikke alltid er strukturert som spill, har ikke nødvendigvis spillmekanismer og så videre. Man snakker om det som spill. Og ting som, noe som vi har snakket om i en annen sammenheng tidligere i dag, walking simulators, er jo også en sjanger som noen vil si at ikke er spill, fordi det er ikke så mye spillmekanikker, det er ikke så mye utfordringer, det er ikke så mye oppgaver å løse, som gjør at det ikke blir sett på som ordentlige spill. Og så er det jo nettopp hele altså alt det som du gjør på mobiltelefonen. Det er jo altså for en ordentlig gamer, så er ikke det sikkert at de vil oppleve det som et ordentlig spill. Så når du skrev jo, du hadde vel Word Feud på denne sliden her også, så er jo det noen som vil si at det er ikke et ordentlig spill, men det vil jo kanskje de lærde strides om. Så det er jo en veldig vanskelig sånn konkretisering av seg selv. Det kan hende at den ikke er så interessant i seg selv heller, annet enn som en akademisk øvelse. At hvis folk opplever det som et spill, så er det vel et spill uansett hva innholdet er. Ja, for mye handler vel bare om gatekeeping, at man ønsker liksom å holde det man selv forstår som spill, eller sine ting som spill, og så tenker man altså sjakk, ja, sjakk er jo spill, men dartpiler liksom, er det et spill? Fotball er et spill? Altså. Selvfølgelig alt det der spill. Nei, for de idretter det. Det er så mye gatekeeping, alt sammen er jo bare tull. Men hva tenker du der? Passer du det som Kristine sa med din forståelse av det, eller er det helt ute å kjøre? Nei, Kristine er stort sett enige. Men altså, man kan liksom si at altså, en sånn klassisk akademisk måte tilnærming, det er liksom si at det er en form for strukturert lek. Problemet er da, hva er lek? Og da er du der, ikke sant? Da spinner du og går på det. Definisjonen slutter vel aldri. Men det er kanskje en måte, altså spill er kanskje en måte å strukturere både lek og utforsking og den type aktiviteter som er mer, hva skal vi si, abstrakte, cerebrale på mange måter. Selv om ikke fotballen kanskje faller under det. Så ja, vi sliter med definisjonen her da. Men det er en form for måte å strukturere en viss type aktivitet på da. Så gjør det til spill. Men heldigvis har jo vi en kolokvialistisk forståelse av hva spill er når man snakker om spill. Ja. Så vil jo de færreste begynne å krangle hvis du kaller sjakk et spill, hvis du begynner å kalle fotballspill, hvis du begynner å kalle World of Warcraft et spill. Så heldigvis trenger ikke vi å bry oss om den avgrensningen. Så når man snakker om rollespill, det heller er ikke noe problem, selv om det er lite spillmekanikker, men mest er jo samtale avhengig av hva spill man spiller. Det er jo mer en sosial øvelse kanskje enn en veldig spillmekanisk opplevelse. Men det er gjerne en strukturert form for improvisasjonell lek, ikke sant? Så igjen, det har visse strukturer og visse rammer som sier at man driver ikke med rollespill sånn, med en gang man møter noen på bussen og sier, skal vi spille rollespill? Og så setter man seg ned og så spiller man rollespill. Så det er en form for strukturen, for ramme for det som kan gjøre det interessant, men så har du også all den leken som man gjør, som man ikke nødvendigvis inviterer andre inn i, eller gir dem noen valg for å ta del i, da, som
kan jeg, når jeg, hvis jeg finner på å vil trolle noen på gata, så er det jo jeg som leker, og så blir de bare dratt inn i leken min, inn i mitt spill. De har jo en struktur, ikke sant? Då är det plötsligt det är lite mer sån vanskligt för då är det ju nödvändigtvis två delar då är det värst de olika sidorna att de är med i spelet. Detta hörte ju intressant ut. Du så fått snacka lite mer om det. Jag kanske ska timmes om det. Men så, för det är ju en aspekt ved lek och spel är ju att man tänker vanligtvis låt mig börja med. Vanligtvis är ju tanken att ett spel är ju något som där bägge sidor vet de spelar. Mm. Men här är ju det att du spelar, du trollar, men det vet ju nödvändigtvis de. Ja. Men likevel tenker du det innenfor spill, det er ikke bare... Det er innenfor, ja, i det minste innenfor lek, men også innenfor spill. Hvis, det har, hvis jeg setter meg selv noen regler og noen struktur på dette, jeg skal oppnå dette, så blir det ikke lenger bare lek, det blir et spill. Ikke sant? Og det finnes jo ulike typer aktiviteter, som til og med trolling, men også å ringe på ringklokken til noen, og så springer seg meg. Sånn? Det er en strukturert lek, der det bare ene parten som er innforstått med at dette foregår. Ja. De kan kanskje bare bli flyforbannet. De har ikke valgt å ta del i dette. Og det er da det blir interessant å snakke om det sosiale i spill, er når noen kanskje er utelatt med vilje eller ikke. Altså, det sosiale kan også være veldig usosialt i spill. Ja, for da forsvinner jo liksom hele den der at man er med på leken opplaget, for du vet ikke den lek som skjer. Ja, og det blir... Jeg blir mer interessert da med en gang, ikke sant? Men det er min personlighet som kikker inn. Det høres jo veldig trøbbel ut, men det er jo tilbake som på MMO at vi har snakket om ganking og griefing og sånt, og det er igjen det at du gjør din egen greie uavhengig av hva de vil. Ja, og innenfor, for vi snakker jo ofte på om internettkultur og sikkert ting, for vi skal trekke strikken ganske langt her. Ja. Vi skal snakke om internettkultur og diskusjoner, så er vi ofte opptatt av hatprat, av trakassering og sikkert ting. Ja, for det er hvor grensen går, sant? Ikke sant? Og for den utøvende part, så kan dette oppleves som en form for lek og spill. Ikke sant? Og dette er en tradisjon som strekker seg tilbake til skaldedikting og til det å fortelle nidviser og gå løs på noen gjennom det, eller play the dozens på gata i Philadelphia, eller vi som likte Monkey Island, så er det jo det, insult sword fighting. Ikke sant? Altså det er en form for sosial aktivitet som er vanskelig å inkludere i en ren sånn forståelse av spill som hyggelig hele tiden. Og at det bare er koselig for alle involverte. Men det er like fullt og frem en form for lek og en form for spill. Ja, for det er jo også en absolutt aspekt med lek eller spill også, er jo at det ikke nødvendigvis er behagelig for de som spiller spillet. Og det er jo også, kan også appellere til den sosiale delen. Ja. Ja. Da begynner vi egentlig å nærme oss slutten på arrangementet. Så, men vi tenkte at vi skal ha litt tid hvis det er noen som ønsker å komme med noen kommentarer eller stille noen spørsmål, eller hvis noen har kommet med noen kommentarer og spørsmål på nett. Er det noen som har lyst til å snakke med noe, eller dele noen erfaringer, eller spørre noen spørsmål til gjestene her i dag? Eventuelt har vi fått noe på nett? Hvis du bare gjenforteller et spørsmål. Ja. Hvis vi skal velge et spill og være sosiale med noen som ikke spiller, hva vil de velge? Ja, hvis dere skal velge et spill der dere skal være sosiale med noen som ikke spiller, hva vil dere velge? Altså, tenker dere da, altså... Ja, det vet vi jo ikke. Nei. Vi må bare tolke. Ja, tolke meg. Skal jeg begynne å tolke? Ja. Ja. Altså, hvis jeg skulle være sosial med noen som ikke liker spill, men et eller annet sånt ting som codenames, for eksempel. Mm. Som er sånn der... Veldig sosialt, lav terskel, liksom. Ja, veldig sosialt spill. Du spiller med lag, og du skal på en måte prøve å... Du ser noen kort, de har noen ord på seg, og så skal du lage en assosiasjon mellom de kortene. Så du skal bruke det assosiasjonsordet. Det er det eneste du kan si til din medspiller på andre siden av bordet, og der skal finne ut hvilke kort du tegner på basert på den. Så det er jo veldig sånn kjekk, artig tenkespill, da. Det er på en måte hjernen er ditt viktigste våpen. Det tenker jeg jo at et sånt type spill er jo veldig kjekt for å introdusere nye personer til det. Det er både veldig enkle regler, sant? Men likevel kan være veldig spennende å spille. Du kan også spille det både med barn og med voksne, for å si det sånn. Så det er et spill som jeg ville tenkt kunne være interessant. Har du et du vil kanskje anbefale i den kontekst? Ja. Eller tenker du at alle har spilt mange spill? Det finnes ikke spill. Nei, det finnes masse folk som ikke har spilt noe. Min far vil ikke røre spill. Espen Årsvett har til meg for å få han til å begynne å spille spill. Men det jeg har fått han til å spille med oss,
Kanskje ikke sånn typisk det ville gått for å velge det for noen til å spille noe, men det Cards Against Humanity. Okay. Det, alle har et forhold til det som foregår når Cards Against Humanity starter. Det er vanskelig å ikke ta del, tenker jeg. Ja. Ja, begge de spillene som anbefalt er jo klart veldig lav på regler, veldig sosiale, lett å komme i gang med. Og det er jo kanskje også det som sikkert er det beste hvis man kan spille med noen som ikke har spilt noe særlig, og ikke nødvendigvis er noe særlig kjent eller interessert i spill. Fordi da, altså, man sniker det inn med at det er en gøy sosial opplevelse, og så får du oppleve at spill er mer enn Ludo og sjakk. Hadde vi noen flere spørsmål her? Nei. Men da tror vi tar og begynner å runde av for dagen, altså. Takk for at dere har vært med her på denne samtalen her fra Bergen Offentlig Bibliotek, både dere som er her i salen og dere som er der på internettet. Dette her har vært en del av en prosjekt, en arrangementsrekke knyttet til prosjektet Bibliotekets spillpris, hvor vi da ønsker å sette fokus på norske spill og norsk spillutvikling ved da denne her kåringen av vinneren av Bibliotekets spillpris. Det er 8 spill som er nominert, og du har stemmerett og kan da stemme på biblioteket sine nettsider fram til og med torsdag den 8. mai. Torsdag 8. mai så er det også et arrangement til 8. sier jeg. Torsdag 5. mai blir det. Det er neste uke. Torsdag 5. mai så er det også et arrangement til i denne arrangementsrekken. Det er det som heter Musikk i spill, der vi da skal se på musikk på noen av de så klart de nominerte til bibliotekenes spillpris. Men vi skal også se da på musikk i spill generelt sett. Og da har vi med Pia, som er utdannet komponist fra og jobber for Fana bibliotek, Lene Olseth, som er på Sletten bibliotek og en del av spilltime. Gjestene var vel fra D-Pad, utviklerne av Oldboy, tror jeg. Jeg husker ikke navnet akkurat i farten. Men det blir uansett et bra arrangement, så jeg håper dere har lyst til å få med dere det også. Det vil skje i samme format som dette med samtale, men også klart strømmes på nett. I tillegg, dette er jo siste dagen for stemming, og selve nominasjonen, selve utrekningen av den prisen skjer på lørdag den 7. mai. Og da er det fest på Hovedbiblioteket. Begynner klokken 6 på ettermiddagen. Og da er det så klart kåring. Utvikler pils og sånt her på biblioteket. Så vi håper at dette blir kjekt. Og der er det så klart alle kan komme. Jeg håper at det er mange som har mulighet til det. Men da er egentlig jeg veldig fornøyd med hva jeg har sagt til deg. Jeg er veldig fornøyd med at gjestene mine har mulighet til å være med på den samtalen. Kristine, Kristian, tusen takk for at dere var med her. Det var veldig kjekt. Og tusen takk til alle dere.